Oppgave 3, øving 3. Det dreier seg om fond, og det den oppgaven som på projektoren her. Og da hadde vi flere kategorier, og situasjonen var følgende at vi hadde en urnemodell. Vi har en urnemodell, og det betyr at vi har en urne sånn som dette, og her det mange kuler nedi. Og det vi hadde da, og nedi her, så skal vi trekke S lik 10, altså vi skal gjøre 10 trekk, og totalt her så det 75 kuler nedi her. Totalt. Så vi har totalt 75 kuler, og vi skal trekke 10. Og da, og det forskjellige kategorier, sånn som står her, og da spørsmålet, hvor stor sannsynlighet det for at alle 10 valgene i kategorien svært god? Altså, det vi skal finne i oppgave A, så skal vi finne hva sannsynligheten for at alle 10 i kategorien svært god. Altså, vi skal finne sannsynligheten for god eller svært god. Det den sannsynligheten vi skal finne. Og da har vi et viktig spørsmål. Siden vi vet at det her urnemodellen, hva samme, og da det en tellesituasjon. Altså en tellesituasjon. Tellesituasjon. Hva sammenhengen mellom sannsynlighet og telling? Den generelle sammenhengen mellom sannsynlighet og telling. Generell sammenheng mellom sannsynlighet og telling. P av, la oss kalle det noe, eller A da. Hva det lik? Ja. Antall gunstige av A, delt på totalt antall mulige. Det helt rett. Det formelen. Det den generelle formelen. Og denne formelen her, den gjelder uansett om vi situasjon 1, 2, 3 eller 4. Så det her de fire situasjonene vi har lært om i kompendiet. Og det var disse fire situasjonene vi så på. Og da spør jeg spørsmålet, det to spørsmål vi må stille oss. Her nå, i den situasjonen der. Da vi se. Det med eller uten tilbakelegging, det vi ser på her nå, når vi trekker fond? Det med eller uten tilbakelegging? Det uten, ja. Det riktig. Så da har vi svart på det ene. Det uten. Og betyr rekkefølgen noe, eller betyr ikke rekkefølgen noe? Betyr eller betyr ikke rekkefølgen noe? Når vi trekker fond her, da, betyr rekkefølgen noe da? Når vi skal finne sannsynligheten for god eller svært godt fond? Nei, det betyr ikke noe. Så det betyr at vi uten tilbakelegging, og rekkefølgen betyr ikke noe. Hvordan situasjonen vi i da? Av 1, 2, 3, 4? Da har vi situasjon 3, det riktig. Så vi har altså funnet ut, nei, jeg vil heller gjøre sånn da. Uten tilbake. Ikke ordnet. For dette rekkefølgen betyr ikke noe. Og det her betyr at vi i situasjon 3. Man sier vi i situasjon 3. Hvilken formel da skal vi bruke? For det at gunstig på mulighet, det gjelder alltid. Uansett om det situasjon 1, 2, 3 eller 4, så gjelder den her alltid. Så lenge vi har en tellesituasjon, så gjelder den her. Men avhengig om vi i situasjon
1, 2 eller 3 eller 4, så skal vi bruke forskjellige formler når vi regner ut gunstige og mulige. Og hvilken formel skal vi bruke her? Skal vi bruke S igjen til? Nei, vi skal bruke situasjon 3-formelen, for det det vi konkluderte med at vi var, og det binomialkoeffisienten denne. Så da vet vi at vi skal bruke den her, og det fortsatt sånn da, at det her antall gunstige på antall mulige. Det gjelder alltid. Og da kommer spørsmålet. Hvor mange gunstige, hva sier det her da? Det her antall gode, eller svært gode. Hvor mange gode, eller svært gode, fond har jeg nede i urna mi totalt? Hvor mange gode, eller svært gode, har jeg i urna mi totalt? 15, ja. Jeg har 15 her. Så her har jeg 15. Med andre ord, når jeg da er nødt til å bruke den formelen der, for det sier jo at det situasjon 3, siden vi bruker NS, så det 15, 10, for det fortsatt at S-en 10. For vi trekker jo 10. Og det jo S-en, det hvor mange vi trekker. Men antall gunstige vi har, det jo da 15 av 10. Og hvor mange mulige det totalt i det hele verdensbildet? Det 75, ja. Det 75, 10. Og når vi setter inn det i kalket, og da får vi tallet 3,62 ganger 10 i minus 9. To strek foran, og to strek bak. Da har jeg spørsmål. Dette her et lite tall eller et stort tall? Veldig lite tall, det helt rett. Det rimelig? La oss si at det 15 stykker her. La oss tenke på om det her rimelig. Det 15 stykker her, av totalt 75 kuler. Og hvis vi skal gjøre 10 trekk, føler dere at det stor eller liten sannsynlighet for at alle de 10 blant de 15? Det stor eller liten sannsynlighet? Først å trekke en kule, og den skal være blant de 15. Og så trekker jeg neste kule, den skal også være blant de 15. Og tredje kula skal være også blant de 15. Og alle 10 trekkene mine skal være blant de 15. Sannsynligheten for at det skjer, at alle 10 trekkene mine blant godt eller svært godt blant de 15, veldig liten. Fordi at det jo flest andre kula. Det jo 60 andre kula der da. Så det flest av kula jeg ikke vil ha på en måte. For jeg vil ikke ha alle andre på en måte dårlige, eller middels, eller svært dårlig. Og de vil ikke ha. De har ikke lyst til å trekke. Og det jo tross alt flest av dårlige, middels og svært dårlige, det jo 60 av dem. Så sannsynligheten for at i av mine 10, så alle 10 trekker, av mine 10, så alle 10 et svært godt fond, eller et godt fond, relativt usannsynlig det, altså. Så det at dette en liten sannsynlighet, det virker rimelig. En avsluttende kommentar på oppgave 3a. La oss si noe helt hypotetisk at vi var i en annen situasjon, som, la oss si situasjon 1, der vi ikke var i situasjon 1, men derimot var i situasjon, ikke var i situasjon 3, sånn som vi var i det oppgave her, men la oss si da bare helt hypotetisk at vi var i situasjon 1. På hvilken måte, for denne gjelder på en måte, jeg skriver alltid, for med alltid, så mener jeg at bare vi har en tellesituasjon, så gjelder dette alltid. Altid. Men hva skulle stått her dersom vi har hatt situasjon 1? Hva skulle stått her da? Hvis vi har hatt situasjon 1?
Da skulle det ha stått S i NT, og her ser vi det NS. Og hva er N vår? 15, ja. Og hva er S-en vår? Ja. Så hvis det hadde vært situasjonen igjen, så skulle det ha stått N i ST. Altså 15. Skal vi se. Vi må bare viske ut her, så vi ikke. Da hadde det stått hvis det hadde vært situasjonen igjen. Situasjon 1. Da hadde det blitt 15 i tiende delt på, er det nå, 75 i tiende. Right? For det her blir det n oppe i ST. Så du har fått et annet svar om det har vært situasjonen igjen. Og hvis det hadde vært situasjon 2, da, la oss si at vi har vært i den situasjonen, hva hadde sannsynligheten vært da? Da tar jeg det her da. Situasjon 2. Da hadde det blitt 15 fakultet delt på 15 minus 10. 15 fakultet delt på 15 minus 10 fakultet. Da er vi ferdig med den øverste, som tilsvarer situasjon 2. Så bruker vi igjen samme formel. Men antall mulige da er 75. 75 fakultet delt på 75 minus 10 fakultet. Og det her er kalkisarbeid, og det gidder vi ikke å regne ut. Men hovedpoenget er følgende. Denne formelen her, gunstig på mulige, gjelder alltid. Gunstig på mulige, det er bare sammenhengen mellom telling og sannsynlighet. Uansett om vi har den ene eller andre situasjonen. Så, må vi finne ut hvilken situasjon har vi? Jo, vi har situasjon 3. Det fant vi ut. For at vi har uten tilbakelegging, og rekkefølgen betyr ikke noe. Det er situasjon 3. Ja, men i situasjon 3, da bruker vi denne biominalkoeffisienten, som denne heter. Det brukes ofte at den har fått et eget navn til henne. Så setter vi det inn her, og regner ut. Ja, spørsmål? Kanskje kompendiet, sier 95. Det her er biominalkoeffisienten, ja, på side 95, det er riktig. Den ser vi der. Ja. Så, jo, men du ser at det her, det er litt forskjell på biominalkoeffisienten. Der har vi en S, ser du det? Godt poeng. Hva er forskjellen på biominalkoeffisienten og situasjon 2? Det er et bra poeng. Hva er forskjell på situasjon 2 og 3? Matematisk. Det er den ene S-en der, ja. Og den er fryktelig viktig. S-fakultet. Slik at det er stor forskjell på situasjon 2 og 3 på grunn av den S-fakultet der. Det er et bra poeng. Så den er ganske lik disse her, men ikke helt. Og den S-fakultet der gjør en kjempeforskjell. Bra spørsmål. Men, som sagt, konklusjon. Altid så gjelder gunstig på mulige, bare vi har en tellesituasjon, så gjelder dette uansett 1, 2, 3 eller 4. Men når vi har funnet ut da, skriv opp det her gjelder alltid, da må vi neste omgang finne ut hvilken situasjon er vi. Er vi 1, 2, 3 eller 4? Jo, vi er i 3 i dette tilfellet. Ja, er vi i 3? Da må vi bruke den formen. Bra spørsmål.